Nå skal det handle om synsansen. Synet er den sansen mennesket mottar mest informasjon fra. Og det er jo ganske lang vei fra kornea her, gjennom øyeeplet og helt bak til hjernebarken. Det er først når lysstrålene kommer bak hit at vi får tolket de som et bilde. All sanseinformasjon fra hvert øye ledes i synsnerven nervus opticus. I synsnervekrysningen så krysser halvparten av nervefibrene over til motsatt side. Nervefibrene fortsetter så til thalamus inn i hjernen, der de danner synapse med nerveceller, som så sender informasjon videre til synsparken. Overlapping av disse synsfeltene gir grunnlag for dybdesyn. Denne figuren her, den viser hva som skjer når det skjer noe galt med synsbanene. Så hvis vi for eksempel tenker oss situasjon nummer to, hvis det er en skade her midt i hjernen, så vil pasienten ha tunnelsyn. Så det som er på sidene her, det er svart. I synsnervekrysningen så krysser nervefibrene fra den halvdelen av netthinnen som ligger nærmest nesen, over til motsatt side. Den høyre delen av synsfeltet blir avbildet på den venstre halvdelen av netthinnen i hvert øye, og motsatt. Så synsparken i venstre hjernehalvdel mottar da synsinntrykk fra høyre del av synsfeltet, og synsparken i høyre hjernehalvdel mottar synsinntrykk fra venstre del av synsfeltet. Og det er derfor vi har ganske godt syn, bare med ett øye. Men synsfelt er jo kjempeviktig i forhold til bilkjøring, at vi har sidesyn. For å kunne se skarpt, så er vi avhengig av at lyset treffer hornhinnen, går gjennom en kammevæske, pupille, en klar linse, glasslegeme, og treffer sentralgropen, hvor vi har skarpsynet. Her er tettheten av fotoreseptor spesielt høy. Og så går det nerveimpulser fra netthinnen og bak til hjernebarken i bakhodet. Og først da blir disse lyssignalene omsatt og tolket som et bilde. Så det hjelper ikke å ha friske anatomiske strukturer i øyet hvis ikke synsparken virker. Vi ser i virkeligheten ingenting før lyssignalene treffer synsparken i bakhodet.